Først i denne sendingen skal det dreie seg om rock. En svært viktig del av ungdomskulturen, men en del av ungdomskulturen som får svært liten støtte fra det offentlige. Unntaket finner vi i Halden i Østfold. Her har fylket og kommunen bevilget flere hundre tusen kroner til nettopp rockemusikk. Og pengene de er brukt til et kommunalt rockehus midt i Halden sentrum. Det er stor arbeidsledighet blant ungdom i Halden, men de unge musikerne her har allikevel klart å gjøre byen til et slags rockemusikkens Liverpool i Norge. Over 20 rockeband, flere av dem landskjente, er i sving i denne byen med snaue 12 000 innbyggere i selve byområdet. Og i høst har altså Halden kommune og industribedriften Saugrumsforeningen gitt disse musikerne et eget kommunalt rockehus, godt gjemt mellom industribygg der ingen naboer kan klage over volumet på musikken, selv om over 5 band øver på en gang. Hva betyr det for dere rockemusikere her i Halden at dere har fått et helt hus sånn å øve i? Nei, vi føler oss jo mer akseptert, da. Og vi føler at vi har fått et tilbud, da, til en gruppe av ungdom som har bare omtrent støtt på problemer før, da, med å få til ting og sånn. Så det... Men nå er det jo ganske mange grupper som øver her i rockehuset i Halden. Det blir ikke problemer internt? Nei, vi hadde litt problemer innledningsvis her da, før vi har kommet i gang, men vi har fått et bra styre her nå, med representanter fra hver gruppe, og jeg tror det kommer til å bli bare positivt med samhold og sånt som kommer til å bli her. Du får ikke nikke å gjøre det på loftet? Nei, det er kanskje ikke det. Det har de gjør sjeldene, den tror jeg var så jævlig bra som trenger til å gjøre det. Nei, jeg står da. Hvor er det selv? Sige gikk vi har rappet. Ja. Det gamle Møllerhuset er satt i stand på dugnad blant ungdom i Halden, og det er kulturkontoret som dekker utgiftene til oppussingen. Huset fungerer ikke bare som øvingslokale for rockeband, men også som et sted å være for unge musikere fra 13 til 25 år. Her utvikles det erfaringer både om musikk og instrumenter. Men hva med kontakten med livet på utsiden av rockehuset? De har dannet et eget husstyr som vi håper på kan være med på å arrangere rockekonserter. Hvor kulturkontoret stiller blant annet kinoen til disposisjon, og hvor da huset er en slags arrangør. Da. Så at vi også stimulerer til at bandet får muligheten til å spille for publikum.